Ola Gimse Estenstad, vær så god. Ja, jeg helt enig i at det forferdelig at mange på videregående skoler i hele Norge har det fælt. Men som vi ser det i dag, så er det en utrolig dårlig fraværskultur i hele landet. Det er utrolig mange elever som skulker, og jeg tror på at den grensa her faktisk kommer til å hjelpe de svakeste. De kommer faktisk til å bli plukka opp når de faktisk trenger det. Og da blir lærerne stilt krav til, og når lærerne blir stilt krav til, så får de faktisk hjelpa de trenger. Tusen takk. Takk. Ønsker du å svare?